Brødrene Hofstad på tur. Hva har vi funnet på denne gangen? Jo, vi skal være med på St. Olavsloppet. Her hører du litt av gjengen vår si i Team Adonai. Så er de teamene som kommer i film nå. Hvor lenge det må bli, så kommer det litt forskjellige sånn episoder fra loppet og kjedelige bilturer som en jo er absolutt med film. Og følg med, så får du se. Vi vet ikke enda det. Hei da! Hei da! Ja, det er det jeg bruker. Ja, det er sprang med siden av. Ja. Oi! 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 Oi, oi! Dere har jeg på filmet. Sånn. Nå har vi løpersamling. Det er tirsdag kveld. Det er kvelden før vi begynner å springe. Se på den gjengen! Ja! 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 Heia, heia, heia! Det går bra. 12 minutter foran tema. Ja. Hva vil du si om løpet i dag? Det var veldig lang etappe. Ja. Men det var veldig kjekt med nedover på slutten da. Ja, ja, supert. For da tok jeg også igjen folk som hadde springt forbi meg i før. Så. Ja, riktig. Og det ble ikke noe problem med knia? Nei, foreløpig så går det greit. Jeg kjenner jo at jeg har løpt i dag. Ja, flott. Ja. Takk, takk. Rekordene er mange, erfaringene er mange. Løper rundt for Jesus på femte året. Vi tasser rundt i svarte, hvite, vakke, julelille. Og vi bryr oss helst om fotene og gitt så mye om håret. Herren han er viktig, Herren han er med oss. Hvis han ikke er det, kan skal blåse på såret. Vi måtte nå i svarte, hvite, med det på henne igjen. Heia, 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 heia. Heia, heia, heia. Det er bra, ja, det samme det er styrke når vi husker å dra i lag. Det rikker slutt i året. Til måneden har vi svart og vitt, nå er det på den igjen. Hei!